Dette er et dokument der det har blitt brukt fargekoder fra den som har gitt tilbakemelding. Fargekoder bør jo selvfølgelig avtales i forkant hva det betyr. La oss si rød er leksikalske feil, gult er morfologi, grått kan du bruke hvis det er tegnsettingsfeil, og så videre. Så disse kodene må jo selvfølgelig være avtalt i forkant hva det betyr. Men det som har blitt gjort er at den som gir tilbakemelding har markert der du vil kommentere en eller annen feil eller forslag, og på hjemfanen så har jeg brukt uthevingsfarge for tekst. Her finner du de forskjellige fargene du kan bruke. La oss si grønn. Og det som er ulempen med dette her, er at det ikke blir en mer automatikk når mottakeren skal jobbe seg gjennom endringene. For dette her er jo faktisk bare farger som er lagt på, og ingen endringer er registrert. Det er bare farge. Så den som mottar når han skal jobbe seg gjennom dokumentet, må rett og slett markere det som er fargekode på, og skrive noe annet. Hallo. Og da blir jo den fargen borte. Eller så kan mottakeren også markere og velge at det ikke skal være noen farge. Så det blir litt mer, for noen, mer tungvint måte å jobbe på endringer. Men det er alltid til hva som er mer passende for målgruppen, eller hva som du synes er enklere å jobbe med.